Hvis det er noe jeg liker godt, så er det kaker og boller. Bruker dere en del penger på det? Men nå har jeg tenkt å ikke spise dette her. Ikke spise kaker og boller i 40 dager. Og da tror jeg det blir en del penger til overs, som jeg tenkte å gi til Kirkens Nødhjelp. Men først så skal jeg kose meg med resten av den kaken her. Det er så godt. 40 dager uten kake og boller. Jeg tror det kommer til å bli litt tøft. Det blir veldig fristende å gå forbi det lille luka, i hvert fall. Men har man bestemt seg, så har man bestemt seg. Men noen ganger så er det greit å kjenne at man ikke kan få alt man vil. At man gir opp litt ting. Og så kan andre heller få nytte av det i stedet for.